306 Trond Mikkelsen, 300 Kristian Nordengen, 304 Roger Hansen og 303 Ole Kristian Temte. Og hvordan het han som var med i norske byggeklosser som kjørte, så var ikke det Temte? Jo, det var det. Kanskje sønnen hans. Han kjører i hvert fall like fort. Ja, snekkeren, ja. Det stemmer det. Da er vi klare for A-finalen RC-klasse 1. Og jeg må vel si at jeg har en liten følelse. Kanskje Tom Erik Ellefsen kan klare å avgjøre det her. Kommer Nygaard på inneren her? Akkurat til luring. Hvem har han det til, Eger? Og det er førstemann som har klart å kjøre forbi på ytteren her i dag. Kommer langt ut, og... Ja! Skal vi se da hvordan det her går. Må du ikke slippe Ellefsen for langt foran deg. Så er Nygaard der han skal være. Se på Ellefsen da! Det klarte han selv, ja. Ingen bil opp. Nå er det vel også da Nordengen som var i paradis en liten stund der. Men nå er det Nygaard. Foran Ellefsen. Og med Temte på en tredje. Har det skjedd saker og ting med bilen til Ellefsen nå, tror du? Så vi spredt over hele Norges kartet snart her. Og Temte har lagt ut flapsen sin nå. En sideflaps for å holde stabiliteten under innseilingen her. Og Ellefsen begynner å rote seg bort nå. Og slipper vi kanskje også bort den plassen der til Roger Hansen. Ja da, Hansen smetter forbi i gulflaggsonen. Men ikke... Ja, hvor har vi den? Ja, han klarte det. Det var den gulflaggsonen vi har hatt her. Helt igjen for Anders Nygaard. Han Temte er på annen. På en tredje øyeblikket. Og Ellefsen den fjerde. Så kommer avkommet til Egil her. Vinner denne toppen nasjonalt. Ole Kristian Temte to. Blir han nummer tre, og Tom Erik Ellefsen, han blir nummer fire. Og hva føler du nå, Egil? Er det ikke sånn noen spør da? Hva føler du nå? Ja, han er helt tom. Det har han vært siden han ble født. Han har ikke fått engang. Da har vi registrert det. Jeg så jo det i finalen, at du hadde bestemt deg. Ja, det bestemte meg. Det så du på kjøringen? Ja, ja. Men det var litt feig i starten, synes jeg. Ja, jeg bremsa ned. Jeg var livredd for at de skulle kunne ta meg ut i autoværene, for da hadde jeg virkelig bestemt meg. Jeg skulle få prøvd den girkassa. Jeg var så redd det skulle bli stoppet, altså. Men det gikk bare her. Det gikk, ja. Jeg hørte deg. Roger Hansen, kom igjen, Roger! Thank you.
Og vi har sånn Ole Kristian Femte. Nei, men da går det lenge. Ja. Ja, det er jo bedre med gruppen. Ja, ja, ja. Men det måtte være medlem i gruppen. Ja, ja, ja. Så det var bare fikk. Ja, vi gir dem en applaus! Ja, da er det kanskje en applaus og to.